En ting som kan være lurt å sjekke om slitestålet kan flyttes ned. Alle totrinnsfresere våre har justerbare slitestål som kan flyttes ned I flere hakk. Du ser her, for å kunne bruke slitestålet lengst mulig. Hvis man ser at det slitt helt opp til det faste stålet I freseren, så må man justere ned. Da må man løsne alle bolter som man ser bakover her, og sette inn til neste hakk. Det bør man følge med på for å unngå å slite på selve skroget på freseren.